Hei, og velkommen til nok en episode av julekalenderen. I dag skal vi ha en liten challenge. For å gjøre den litt ekstra spesielle, så gjelder det å ikke gjøre en grimas når vi må gjøre challengen. Ja. Gjør vi grimas, så må vi ta den på ny. Da skal vi ta 6 slags papir om hvem som må ta challengen. Ja, vi begynner herifra, så går vi bortover. Jep, og den som taper mest challenger, den taper. Ja. Stensakspapir, ja. Jep, stensakspapir. Nei! Nei! Ok, da er vi klar. Jeg er klar. Ja, bra, bra, bra. Stensakspapir. Ok, nå er vi klare. Eddik, altså. Nei. Bra. Helt ok. Ok, det er det siste. Stensakspapir. Stensakspapir. Dette var du sykt dårlig. Serious. Ok, litt borte. Vad fan, jag fick inte göra en reaktion. Det var ju reaktion. Ja, då blir det ju igen. Yep. Men nu är det... Gud, då tappade du inte finnet till den duggen. 3-0.